Da har jeg valgt ut noen oppgaver som har med rekka å gjøre. Så jeg bare viser deg oppgaven på forhånd, slik at du har muligheten til å prøve deg selv før du ser min løsning. Så der er den første. Der er den andre. Og der er den tredje. Så jeg tenker med det, så starter vi på den første oppgaven. Den er fra mønster R2. Den hadde et fint bilde som hørte med, men når jeg tar og inverterer fargene for å få det til å passe inn med resten av fargene her, så så det litt rart ut. Men vi tolker det rett fra teksten vi. Noen kobberrør ligger i en stabel. I den nederste raden er det 24 rør. I hver rad er det ett rør færre enn raden under. I øverste rad er det 14 rør. Så de ligger jo i en slags sånn avkortet pyramide. Du kan se for deg at når hun starter med, la oss si, ok, så mange. Og så ligger de oppe av hverandre på den måten her. Men det stopper lenge før de faktisk treffer en, for det står at i øverste rad så er det 14 rør. Så du kan si at hvis det her er 24, og det her er 14, så skal vi prøve å finne ut hvor mange rør som ligger i den stabelen her. Og det fikk han forresten bare holde den opp. Det skal være greit å regne ut, fordi vi kan tenke på at da tar vi bare og summerer opp 14 i den øverste raden, pluss 15 i den neste, pluss og så videre, helt opp til 24. Og det er en aritmetisk følge, eller det her er en aritmetisk rekke, men vi kan tenke på okay, 14 i første raden, 15 i andre raden, og så videre, opp til 24. Det vil være den aritmetiske følgen, men det er jo den summen her vi er ute etter, som andre ord er en aritmetisk rekke. Og vi ser at vi har A1 lik 14. Vi har en fast differanse på 1. Og i tillegg så vil det her være den 11. raden. Så tenk på at det her er totalt 11 ledd. Det er veldig fort gjort å tenke at det her er 10 ledd, fordi differansen mellom 14 og 24 er 10. Men hvis du teller med begge endeleddene her, så vil du finne at det er totalt 11 ledd her. Så vi trenger å finne den summen. Og hvis vi går tilbake til den videoen der vi snakket om summen av aritmetiske rekker, så hadde vi en fin formel der. Så vi vil ha S11, som er A1 pluss A2 og så videre, opp til pluss A11. Så det vil være 11 delt på 2, og så var det 2 ganger det første leddet, som er 14. Pluss n minus 1 ganger d, pluss 10 ganger 1. Så 11 delt på 2 ganger 28 pluss 10, det blir 38. Så vi kan ta og stryke 2 mot 38, da står vi igjen med 19 her. Så vi får 11 ganger 19, som er 9 ganger 1. Vent, det er jo så enkelt som 190 pluss 19, som blir 209. Så det vil være totalt 209 kobberrør i den stabelen, er det vi har konkludert med. Så, den neste oppgaven. En bedrift har en omsetning på 10 millioner kroner i år. Prognosen viser at bedriften ligger an til å kunne øke omsetningen med 0,75 millioner kroner hvert år i noen år fremover. La AN være omsetningen N minus 1 år fra nå, målt i millioner kroner. Så det skal være målt i millioner kroner. Det vil si at hvis vi finner ut at omsetningen er 10 millioner, nei, det må jo være mer enn det. La oss si at vi finner ut at omsetningen er 14 millioner, så blir svaret 14, fordi det skal være målt i millioner kroner. Finn et uttrykk for AN. Så vi ser at A1 er lik 10 millioner, men vi kan bare la det være 10, fordi vi skal uansett ha det målt i millioner kroner.
Og så blir A2 lik 10 gange 1,0, nei, det blir jo pluss 0,75 millioner kroner. A3 er lik 10, ja, det blir jo A2 pluss. A2 pluss enda 0,75 millioner kroner. Så det vi ser her er jo at det her er en aritmetisk følge som har A1 lik 10, og som har en differanse på 0,75 for hvert ledd. Og da skulle vi finne et uttrykk for AN, som vi vet er A1 pluss N minus 1D. Og i det tilfellet her så får vi 10 pluss N minus 1. Ja, så vi kan skrive det som 0,75 gange N minus 1. Så det vil være uttrykket vårt for AN. Finn den samlede omsetningen til bedriften for de neste 5 årene, inkludert omsetningen i år. Så da skal vi begynne å regne ut 10 pluss 0,75 pluss 10 pluss 0,75 pluss 0,75 og så videre. Fordi hvis de har en omsetning på 10 millioner i år og en omsetning på 10,75 millioner år etter det, og så 11, år etter det, så skal vi bare summere opp alle de tallene. Så A1, ja, da kan vi jo bare bruke denne formelen igjen, eller faktisk, det glemte jeg å nevne når vi hadde denne videoen her, hvis vi bearbeider det uttrykket her enda litt mer, så får vi 1 delt på 2 ganger A1 pluss A1, så 2A1 er jo det samme som A1 pluss A1, pluss N minus 1D. Men vi gjenkjenner det her som uttrykket for AN. Så det betyr at vi har SN lik N delt på 2, A1 pluss AN. Og det er mer eller mindre nyttig, det er ikke så lett å si. Jeg vil si den er mindre nyttig fordi den formelen her trenger du ikke å vite AN for. Men hvis du er i et tilfelle der du allerede tilfeldigvis vet AN, eller har et uttrykk for AN, så er i hvert fall den formelen her hakket kortere, men den tilbringer ikke noe mer informasjon, sånn sett. Så det er litt smaksak. Men vi skal i hvert fall ha S5, så summen av de 5 første leddene i denne følgen. Ja, nå har vi ikke et fast tall for AN, så jeg vil faktisk si at vi går til å bruke den første formelen likevel. Så det blir 5 delt på 2 gange 2 gange det første leddet, som er 10, pluss, jeg glemmer det her hver gang, N minus 1D. Så 4 gange 0,75. Så husk at dette er fremdeles målt i millioner, så vi kunne ha satt M her hvis vi ønsket det. Så vi kan, ja, jeg tenkte vi kan stryke den toeren mot den og den og stå igjen med 2 her, men det er sånne ting som jeg har en tendens til å gjøre slurvefeil på. Så vi tar heller bare å regne det ut litt mer direkte, eller litt mindre direkte blir det vel heller. Så 4 ganger 0,75, det blir 1,5, det blir 3 da. Så 5 todeler gange 23. Det blir jo ikke et helt tall, men det er jo greit, det trenger jeg heller ikke å være. Vi kan kanskje finne et litt bedre uttrykk for det. Så 5 gange 23, det blir 230 delt på 2, 115 delt på 2, kan vi ha det som. 115 delt på 2, det blir 50 pluss 7,5, 57,5, så 57
57,5. Og det her igjen. Hvor var det det sto? La A endre omsetningen fra nå målt i millioner kroner. Så vi kunne gått satt på igjen bare en M her og en M her, og så hadde vi hele veien. Da ville vi fått M her, der M er lik 1 million. Og da ville vi også fått 57 million Men akkurat nå så stemmer ikke det med resten av utregningen her, så vi lar det bare stå som 57,5. Så den samlet omsetningen til bedriften for de neste 5 årene, inkludert omsetningen i år, vil da være 57,5 millioner kroner. Så var det siste oppgave for denne videoen i hvert fall. En bedrift slipper ut 58 tonn karbondioksid hvert år. De får pålegg om å redusere utslippet med 6% per år de neste 10 årene. Hvor stort er det årlige utslippet om 5 år? Så vi kan tenke på at okay, hvis de har et utslipp på 58 tonn i år, neste år så skal de ha redusert det med 6%. Det vil si at da skal vi ha 58 gange 0,94, altså 94% av forrige år, og A3 vil være 94% av det igjen, så A2 gange 0,94, og det her kan du gjenkjenne som en geometrisk følge med A1 lik 58, som vi allerede har skrevet, og en fast kvotient på 0,94. Så det årlige utslippet om 5 år, A5, vil jo da være K opphøyd i 0,94 opphøyd i 5 minus 1, som er 4. Så bare husk den generelle formen for det endte leddet i en geometrisk følge. Det er K opphøyd i 1 minus 1 gange A1. Så det er det jeg prøver å krype sakte, men sikkert gjennom her. Gange 58. Så kan vi vel bare bruke Python for å regne ut det. Så print 0,94 opphøyd i fjerde gange 58, kanskje sett parentes rundt det her, for jeg er ikke sikker på, jeg er ikke alltid helt bombesikker på regnerekkefølgen. Så 45,3 sånn cirka. Vi kan runde av til 45, siden vi ikke har så mange gjeldende siffer her. Så 45 tonn. Så det første jeg tenker på når jeg ser sånne svar, er, gir det mening, gitt de tallene vi har fått i oppgaven? Hvis vi starter med 58 tonn per år, og så reduserer vi det med 6% hvert år, gir det da mening at vi har kommet ned til 45 etter 5 år? Ja, det høres ut som gir mening. Jeg ser ikke ut etter sånn, ok, regn ut i hodet hvor mye det blir, det er ikke det jeg mener, men det er i hvert fall mindre enn 58, og det er fremdeles i hvert fall positivt. Det er sånne høvelige ting vi vet svaret må tilfredsstille. Så det er bare sånn basic ting man veldig kjapt bør sette seg inn i og se etter når man har avgitt et svar. Så neste spørsmål. Hvor mye CO2 slipper bedriften ut totalt de neste 10 årene? Så det blir jo summen av de 10 første leddene. Kanskje ikke visk ut den delen der. Så det blir jo summen av de 10 første leddene i den geometriske følgen som er definert sånn her. Og da kan vi huske tilbake til den formelen her. Så S10 blir da lik det første leddet, 58, multiplisert med K i nt minus 1. Så K er 0,9.
9-4. Opphøyd i n, som her er 10. Minus 1. Delt på k minus 1. Så 0,94 minus 1. Blir det negativt? Fordi det her blir jo i hvert fall negativt. Og ja, men den her blir også negativ. Så det gjør at hele greia forblir positivt. Så vi kan regne ut den også. Bare bruke Python som kalkulator her. La st være lik 58 gange 0,94 opphøyd i tiende minus 1 delt på 0,94 minus 1. Og så kanskje vi skal print. Så 446 tonn. Cirka lik. 446 tonn. Så gir det mening at i løpet av de neste 10 årene, selv om de har, så hvis de ikke har hatt noe reduksjon i utslippet, så vet vi at i løpet av de neste 10 årene, og de har fortsatt med akkurat samme utslippet, så ville det vært 580 tonn. Så det gir mening at hvis de begynner å redusere utslippet, så er også den 10-årsprognosen også mindre. Så at de slipper ut 446 tonn CO2 i løpet av de neste 10 årene, det er et svar som ser ut til å stemme ganske greit med det som står i oppgaven. Så, jeg håper det har vært en grei gjennomgang av enkelte oppgaver som har med geometriske og aritmetiske rekker å gjøre. Discorden er fremdeles den beste måten å få tak i meg hvis du har noen oppgaver du vil se løs, eller bare spør resten av Discord-serveren om hjelp. Akkurat nå så er det veldig mye aktivitet som foregår på den serveren. Der, jeg er veldig glad for det, for veldig ofte så hvis noen spør om noe på tidspunkt der jeg ikke er tilgjengelig, så er det mange andre som svarer på spørsmål og som er veldig dyktige i matematikk og fysikk og hele greia. Så jeg er veldig glad for at det eksisterer, og hvis du vil ha tilgang til det, så er linken alltid ned i beskrivelsen under videoen på YouTube. Så det er fritt fram å bli med der. Ja, det var alt jeg hadde å si. Neste video vet jeg faktisk ikke hva blir. Men hvis du ser denne videoen her om flere uker, så har jeg i hvert fall lagt ut noen flere videoer, så da vet du i hvert fall det. Så jeg håper å se deg i neste video, så snakkes vi da. Så, rettelse. Jeg hadde lest din oppgaven her feil på to måter. Jeg leste begge deloppgavene feil. Jeg skal huske å legge på en advarsel, sånn at første gang jeg løser denne oppgaven her, så står det i hvert fall på skjermen at hei, jeg er en idiot som ikke kan lese. Så det jeg gjorde feil var at jeg regnet denne oppgaven her som at det vi er ute etter er A5, men det vi egentlig er ute etter er A6, fordi vi er inn i det første året i oppgaven her. Og så står det: hvor stort er det årlige utslippet om 5 år? Og 5 år etter det første året er jo år 6. Så det er faktisk A6 vi må regne ut her. Og oppå det så klarte jeg også å lese oppgave B feil. Fordi her regnet jeg med at det første leddet skulle være den verdien her. Men tydeligvis, det er jo ganske åpenbart når man tenker over det. De neste 10 årene starter på A2, så hvis vi er inn i år 1 nå, så er jo det her det neste året, og derfra opp til A11 vil jo være de neste 10 årene. Så ikke A1 pluss og så videre opp til A10, men heller A2 pluss og så videre opp til A11. Så der gjorde jeg feil. Så da gjør vi alt på nytt igjen. Hvor stort er det årlige utslippet om 5 år? Det vil jo være A6.
Og det sjette leddet, det vil være 0,94 opphøyd i k minus 1, som da blir 5, multiplisert med det første leddet, som da er 58. Så da tar vi og regner ut det i stedet. Så her har jeg allerede suttet og regnet litt på det i etterkant. Og det var fordi at, ok, det her er en av grunnene til at jeg både liker og ikke liker at jeg vil ikke se så mye på oppgaven før jeg lager videoen. Jeg vil at det skal være liksom den naturlige tankegangen min som kommer frem i videoen. Noen ganger så er min naturlige tankegang feil, men det er jo likevel det mest naturlige. Så jeg så på fasiten etter jeg hadde løst oppgaven og fant ut at enten så har jeg eller fasit gjort feil, og jo mer jeg leste over det, jo mer så at det var jeg som hadde feil. Så A6, det blir det der. Så la oss bare, så at K er lik 0,94, N er lik 6, og vi kan også si at A1 er lik 58 med det samme, så kan vi bare regne med variabler i stedet for konstanter. Så A6 vil da være lik K opphøyd i M-1 gange A1. Og så print A6. Og da får vi 42,6 tonn som cirka. Så det gir jo også mening på samme måte. Åh, det er litt pinlig egentlig at jeg gikk og at jeg satt og sa at det svaret jeg fikk, det ga mening med tanke på, og det gjorde jo det, men det var likevel feil svar. Men det var i hvert fall riktig sånn ballpark, kan vi si. Så det her vil være det nye svaret, så ca. 42,6 tonn, eller hvis vi regner med to gjeldende siffer, så kan vi bare runde til 43. Så det vil være svaret på A i stedet. Når det kommer til B-oppgaven, hvor mye CO2 slipper driften ut totalt de neste 10 årene, så kan vi tenke på det på et par forskjellige måter. Vi kunne ha godt satt opp en ny rekke, der, la oss si, B1 er det neste året, så ikke det her året, men det første året etter det året. Så det første året ville vært 58 gange 0,94, og så BN lik. Så vi har jo fremdeles den faste kvotienten, vi har bare endret hva som er det første leddet. Eller vi kan ta utgangspunkt i den samme rekka som vi hadde før, så A1 er lik 58, A2, og altså kvotienten er fremdeles lik 0,94. Så det vi kan regne ut er for eksempel S11, det er jo det samme som A1 pluss A2 pluss og så videre, opp til A11, og så tar vi og trekker fra A1. Så S11 minus A1. Det vil da bli summen av, så vi bare på slutten her, trekker fra A1. Da forsvinner dem. Og så har vi kun summen av de neste 10 årene. Fordi det her er jo 10 ledd. Så det er en måte å tenke på det på. Det finnes jo flere måter, den jeg sa i stad også, gjeld. Men vi kan godt ta den her, så S11. Vi kan gå hit og se formelen igjen, som aldri er dumt. Så A1 gange K opphøyd i nt minus 1, delt på K minus 1. Det vil være S11, så skal vi trekke fra A1 til slutt. Så hvis vi bare printer den her, bare for å se, ok, 299 minus A1, så får vi 241. Gi meg et øyeblikk, så skal jeg bare sjekke fasit igjen, sånn at jeg ikke er drit på leggene igjen. Jeg surrer ganske mektig nå. Vi må jo selvfølgelig sette N til å være 11, hvis vi skal regne ut summen av de 11 første leddene. Og da får vi 419,2 tonn som stemmer med fasit. Nå har jeg sjekket med fasit, og jeg klarte faktisk å gjøre det feil igjen. Men det her vil i hvert fall være mine endelige to svar på
de oppgavene her.